Ja, da vi tilbake med Karmøy Open, runde 1, back 9. Ja, nå blir det spennende. Nå åpner fairwayen seg litt mer opp. Flott utsikt over Karmøy her. Mange sponsorer, de har faktisk en sponsor per hull. Ja, jeg skulle kommentere det, de har jobbet bra. Ja, de har gjort en ekstremt god jobb på sponsorfronten, og her det som går for hull 10. Det et utrolig kult par 4 hull. Longest drive hadde det her, og folk gir på noe så sinnssykt. Det kult, det her blir bra. Veldig pikturesk, nesten litt sånn fin skog. Ja, her det flott altså, men lander du ute i de her juletrærene her, så ja, da får du julepynt i buska, som Raske Menn sa en gang i sin tid. Og det her, der er det tett. Sindre Skippevik først hadde en lei start, en lei 2 første hull, og så hentet han seg kraftig inn igjen og ligger da 2 under par. Ja, og ligger jo ikke så langt unna i feltet generelt med minus 2. Det blir nok ikke gått i sykt heite runder på den banen her. Det skjer alt for mye på hvert eneste hull. Ja, jeg vil tro at det ingen som kommer seg gjennom alle 18 hull uten å ha gått på i blemme eller 2. Det gjør man ikke. Brenna, som har god arm, går jo veldig røft på her, og det lander litt venstre på fair, men skal ha åpent helt derifra, for han kommer såpass langt. Ja, og hvis du vil ut av fairway, skulle du si, så vil du helst ut på venstre sida, ser det ut som. Ja, og hvis du lang nok, så vil du helst ut til venstre. Men kommer du tidlig venstre da, litt, altså han har vært litt mer venstre der, Sebastian, så har han plutselig ikke hatt så mye. Vi har Sebastian junior fra Karmøy med oss også på siste 9, Terje fra Bergen, vi har Evald fra Solund og akkurat kommet hjem fra EM med en bronze i bagasjen. Så har vi Sindre Skippevik som er lokale helten og Morten Brenna som har tatt steg i år, må vi jo si. Og vi ser om han klarer å opprettholde det. Morten Brenna, han har hatt litt høyere skuldre nå etter å ha hatt et godt NM, så er jo han en spiller for de åpne baner, og kanskje også litt sånn som med Evald. Fine innspill så langt. Sebastian med det tredje kastet. Ja, dette er jo et hull som, altså dette er et av de par 4 du stiller deg opp og tenker at her kan vi rette inn litt av det som vi har dratt med oss fra skogen. Mm. Straffet så hardt, i hvert fall litt rundt green. Nei, det gjør ikke det, så det skal være, får du en god plassering på drive, så kan du egentlig nå birdien fra hvor som helst. Litt timing issues der, Sindre, på birdie-putten. Morten starter back 9 med en birdie, og Sindre rydder opp. Sin par, han er nok skuffet med par her, det ser man jo på putten, at par er ikke den beste scoren på akkurat dette hullet her. Gruppa overlever det hullet ganske greit. Her er vi over på et Mando 3-hull, en L som er justert fra par 5 til par 4 for å turnere. Her er det en Mando på venstre, og så går det langt innover. Herifra og inn er det veldig trangt, svært trangt, så det er litt hvilken loop man skal gå på her. Og man må se hvor man lander på plasseringskastet fra 10, så står kurva opphøyd litt grann. Men du må på den sweet spoten hvis du overhovedet skal ha... Må det, ja. Og hvis du bommer venstre, så er det hele venstre, så går det egentlig linje langs... Ja, hele venstre sida, og da... Det er en mandolinje da. Så da går du til en dropzone. Veldig fin drive av Morten. Evald blir litt lav. Ja, og det kan vi kanskje se med Morten. Han ble kanskje litt for rett. Du vil egentlig akkurat rundt mandoen, og så masse venstre. Så det er derfor Sindre går for litt sånn høyere linje, for han vil, som du ser det, han vil ha den feiden som disken fikk. Ja, du vil så langt til venstre som mulig. Ja. Doktor Flex. Ja. Har det vært kort? Akkurat litt for kort, men det skal være fint å ha en par derifra. Det er jo, for Terje blir det nok litt for langt med tanke på birdie, men... Men det skal være en grei par muligheter. Sebastian blir litt tidlig ute i juletræret til kommunen der. Så han må nok rett til droppsone.
Og Evald blir bare spillet for å plassere seg. Det er kult med brødrene Øvre da. De har jo virkelig tatt steg i år og satser jo ekstremt tungt, må du jo si. Ja, og må også gi kredd til far Øvre da, som virkelig støtter guttene. Det må reise og styre på. Og virkelig legger til rette ryktes tidligere om at de var mye ute på morgenkvisten før skole og sånn og trente. Jeg vet ikke om det er noe de fremdeles gjør, men da blir man gode på veldig kort tid, og det viser egentlig nivået i Norge at det er fort, eller det er veldig mulig å komme seg opp på et veldig decent og greit nivå på kort tid om man legger ned strukturert arbeid. Han har kastet råtta. Fint å ligge der. Kanskje litt kort. Oi. Oi. Terje med et frekt burly forsøk der. Ja. Det er kult om jeg hadde avskrevet han helt der, og så klikket han inn med en fin burly. Har ikke sjans. Har ikke sjans i havet, og så klikket det. Ja. Evald blir litt brei, altså. Brenner for litt langt ut. Ja, jeg var litt kortere enn jeg trodde på innspillet der. Ja, var det. Men han måtte jo bare legge seg opp litt. Sindre. Sindre har hatt en god del kurkant lav og rull. Tror du den tredje eller fjerde har telt så langt? Det som er at han har til og med hatt en del gode putter, men han har jo hatt veldig mange som ikke er så vanlig for han. Han spilte jo faktisk en, det har vi jo fått på video, men han spilte jo en sinnssyk runde på festninga, finalerunde på festninga i Trondheim. Han vant, han spilte vel 900 eller noe, det var jo helt sinnssykt. Ja, jeg husker det. Husker du den der? Det var helt enormt. Men det var puttinga da også, da var han helt vild. Ja, det var satt jo alt. Han putter litt sånn som Vaisoki. Ja. Men skikkelig med pop. Som jeg prøver å følge Ricky. Han har sett det et par ganger. Her har vi et av de kanskje mest sånn tydelige foranhuller på hele banen. Rundt om 100, hva er det, rett over 100 meter. Da kan det jo skje litt, altså. Kommer du kort, du vil ikke kort høyre. Eller langt rett frem, egentlig. Eller så skal det være ganske greit. Når jeg ser kastet Sindre, så prøver jeg å huske om det har skjedd en kast forehand så langt i runden. Nei, det har han ikke, og det tror jeg ikke vi kommer til å se heller. Han er en veldig backhand-spiller, og det er nok han karen her også. Ja, men vi har jo en backhand-spiller som vant VM nettopp. Ja. Og det, altså den banen her også, så vil jeg si at den fordrer egentlig de som kaster høyre med bekken. For det er mye flekslinjer, det er en del flekslinjer med putter, og ja, det er ikke så mange av de kaster her, selv om man kan velge å ta det. Ja. Oi, det er rett i venten der. Jeg så for meg at en lyktestolpe skulle ta en del kast. Den gjør det jo. Kanskje ikke her, eller tydeligvis ikke her, men den tar nok en del, ja. Her er det jeg sier om hvis du ligger høyre tidlig. Nå surrer jeg valget til her. Ja, Sebastian. Dette er jo et av de hullene hvor man egentlig, som er helt åpent omtrent. Ganske brei og stor fairway, og man egentlig tenker at her skal det ikke gå på noen store blemmer i hvert fall, så man taper nok en del kast her hvis man tar på sånn av våge. Ja, men hvis du... Oi! Det er fin for at her, vet du. Den er frekk. Minus 1 på back 9 så langt. Ja. Her er jo en veldig habil spiller. Han har jo mange Norges Cup-seier fra Grandmaster under beltet han. Ja, han brenner. Burley har startet back 9 meget bra. Bra forsøk. Det er sånn vanskelig å si om back eller frontman er best her på den banen. Hva er enkelt? Men kanskje sånn sett i unett så er nok kanskje back 9 de enkleste å gjøre. Altså,
og sett noen birdies da i hvert fall. Ja, det virker som at fairwayen er litt bredere. Ja. Ja, litt sånn som her. Så her har du et par firehull, det er OB hele venstre siden av grusveien, og så er det, nei, det er 150-160 meter det hullet her. Så her kommer vi nok til å se alle, ja, kanskje ikke alle, men de her to-tre open, eller to open-spillere vil i hvert fall gå for eaglen her. Det ser du brenner og prøver på. Og de der lyktestolpene der, de tar alt for mange disker. Det så jo meget bra ut. Ja, de står jo, den siste der, nummer tre, den står jo midt i sweet spoten for eagle-rønne. Den så lei ut. Den er skikkelig. Den var veldig tett på høyre side der. Ja. Ja, der er det tett. Men det, den så enda mer lei ut. Oi. Nå har ikke jeg vært der da, så jeg vet ikke om det finnes noen linjer inne i skogen der. Nei, det er lite, men det er mer å spille ut nå enn hva det var for noen år tilbake. Og det, her er jo det som skjer fordi at du har OB hele venstre, og så har man ofte litt sånn usikker vind. Ok, blåser det litt imot eller gjør det ikke, og så tar man ofte litt mer understabil fordi du har press på OB hele venstre. Og så dundrer man inn i de tre røkene der. Terje tar medisin. Her er det jo en for... Altså, har du en 120 meters backhand, så er det det du kaster her. Men, nei, unnskyld, foran. Men de vil jo ha eagle, de er store gutter, selv om ikke det ble satt... Det ble ikke satt alt for mange eagles her i turneringen, altså. Det var et bra kast av unge herr Sebastian. Ja, helt nydelig. Der fikk vi en foran der, da. Hva synes du? Det var første. Han måtte gi tapt for forehand-guden. Ja, måtte det. Og det gikk jobbe da, så det var... Jeg skjønner hvorfor han... Så han får holde seg til bekken av. Ja. EOL spiller seg greit inn der. Brenner skal ha en lang putt, egentlig, for birdie fra OB, egentlig. Og tar det med en langt forsøk. Det ryktes jo egentlig at Terje, han ble jo ekstremt god til å putte en periode der, han hadde bare stor røyker på gammelt gårdsbruk. Så gikk han ut og tok seg en sigg, putta alle diskene han hadde, og så gikk han inn igjen. Og da, på den tiden der, så samlet han på alle puttere som fantes på markedet. Så det var jo en del puttere han skulle gjennomføre før han kunne gå inn igjen. Og da ble han god til å putte. Sebastian tok faktisk birdie der. Han gjorde det. Det er sterke saker. Er vi over til et enda trangt hull? Kommer du venstre her? Du er tilbake til front nine nå, føler jeg. Ja, ja, virkelig. Det er i samme område. Veldig trangt å komme seg opp til kurv. Veldig mye høyde. Og så skal du ikke for høyt. Og så skal du gjennom den første gapen her, som ikke Sebastian klarer. Og så skal du ikke for mye venstre. For der er det fort å rulle mye. Så er det bedre å gjøre sånn som jeg valgte her. Og så ja, får litt over. Veldig bra kick mot inn mot kurv der. Ja. Så ja, det er litt sånn overraskende å se Brenna ut foran her, men det er jo litt som sier man vil litt vekke fra den venstre siden. Ja, samtidig som når du tar forehand, så har du litt mer kontroll, i hvert fall føler du da, når du kan se fairwayen hele tiden, når du skal treffe. Det er ganske et, det er som en omvendt flaskehals, det er ulig. Det er det. Det er den og den, Terje. Altså, det er to gapper, egentlig, kan du kalle det, i starten, som du må gjennom. Spent på om Sebastian, ja. Den spenningen forsvant. Det så ut som at han har litt å jobbe med der han var. Ja, det er veldig trangt på den siden der. Altså, nå spiller han seg egentlig bare tilbake inn i fairway. Bare opp, altså. Det er ultimate foran, er det lov å si? Ja, litt sånn bounce. Ja, litt sånn bounce og litt veldig mye spin. Så det kan jo bli veldig treffsikkert den foran av det. Ja, Brenner har jo lite å jobbe med her egentlig. Han har en liten gap og ser ikke kurv. Men legger seg opp der da. Så det er hull 9 i bakgrunnen, så det, der nede er det jo vel faktisk en OB, men den er jo ikke mye i spill. Fort gjort å rulle. Mye trær. Mye opp og ned.
Ja, virkelig, denne, at Sindre tør å gå for den putten der, det jo helt sinnssykt egentlig, for der bommer han det, han jo helt i bunnen av bakken. Og da har du ikke noe putt, for å si det sånn. Det er mye kast innenfor 10 meter her, synes jeg. Ja, men det virker jo så langt som en bane hvor du virkelig ikke kan slappe av, og du må være 100% fokusert hele turen på hvert Ja. eneste kast. Ja, du må det virkelig. Men jeg syns det, som personlig syns jeg det er en ganske fair bane. Alle linjene er veldig klare og tydelige på hvert eneste hull. Så det er altså han skiller de beste fra de dårligste. Og så sånn som her òg, du ser det er trangt hull. Men linja er veldig klar og tydelig. Og så kommer du ut forbi, så er det litt sånn du må ta en skal jeg gå for å virkelig komme bort til kurv og sikre paren min, eller skal jeg spille altså safe, eller skal jeg spille litt fornuftig, da? Man må ta litt vurderinger. Oi, Brenna tyr til foran her, faktisk. Det her er jo et ganske Det er jo et dønn rett. Du har en mann da, som du på venstre side, som trekker deg automatisk litt mer mot høyre. Men det er jo et jeg vil jo sagt det er et sånn putter midrange kast. Hvor bred vil du si at den fairwayen er for vi som ser det på YouTube her nå? For at ofte så når du ser bana coverage på YouTube, så ser alt mye lengre og smalere ut enn det egentlig er. Ja, det gjør det. Dette her hullet her er vel en plass mellom 70 og 80 meter. Og så er det nok i bredden, så er det nok ja, 7 meter kanskje, eller noe sånt. Ja. Så han er jo egentlig litt større, men han er, det er en sånn når du stiller deg opp der og skal kaste, så du må også legge han snorrett. Jeg vil jo si det at jeg tror jeg får 3 med i bredden i hvert fall. Det ser du jo her også, så han er jo litt bredere enn det ser ut ifra 10. Men du har noen trær som står veldig tett på når du kaster, og da blir det ofte seende litt trangere ut egentlig, selv om du skal litt til for å treffe de som egentlig er helt i front. Og så er det jo en nydelig green. Men du blir straffa hardt hvis du ikke treffer den linja, da. Ja, virkelig. Eller akkurat her så har du stort sett litt å jobbe med ofte, hvis ikke du er sånn veldig langt ut forbi. Ja, det så trangt ut ifra det Ja. perspektivet der. Og Brenna på sitt tredje kast. Men det ser jo veldig trangt ut. Ja, det gjør det. Og det som er med Brenna nå, er jo at han er veldig langt ute fra fairway. Er du et par meter, ikke sant, så har du bare ei trelinje, men han er liksom innenfor, eller utenfor, tre linjer. Og da begynner det å bli veldig, veldig trangt. Og så blir man jo veldig sånn, når man spiller i skogbane, så blir man veldig at OK, jeg må komme bort til kurv. Når du begynner å trøble, da. Og da baller det på seg. Ja, og det er jo fort at man skal gjøre sånn hero shots, og det Ja. kan ofte gjøre vondt verre, da, enn å bare Ja. ta medisin. Ja, man ser jo veldig ekstremt høye scores her. Brenna er jo +7 og Evald +9, og det er uvante scores. Men det var ikke Jeg fulgte jo med turneringa, og det var ikke noen fryktelig høye score. Nei, det er bare litt sånn jevnt over par, i hvert fall på Brenna og øvre her nå. Her er jo òg et krevende hull. Det var få birdies her i turneringa, men her er òg linja. Man blir veldig høy. Du skal langt, og du skal flatt, og du skal lavt. Er det her også et nytt hull? Nei, men kurva tidligere sto litt mer til høyre. Da kunne du se kurva egentlig i den gapen til høyre for bjørka i midten. Der sto kurva før, men der er det veldig fuktig og blaut, så det er egentlig en veldig god endring eller justering de har gjort, syns jeg, da. At du har den heller, at du skal ut litt til venstre. Men det som er, at folk kommer litt tidlig venstre ofte nå, og da er det litt trangt hvis du kommer godt nok inn, for det er litt raskt, så du skipper plutselig, så er du langt inne i skogen. Sebastian litt til høyre her og treffer tidlig. Derifra inn, og sånn som her i Sindre står, så skal det være veldig greit å sikre paren hele veien. Så er du i fairway her, så skal det være veldig greit. Ohoi!
Nesten en trebølig. Jaha. Jeg synes han Terje kastet mye for deg, nei. Ja, plutselig nå begynner han å dunke til her. Skal vi se om han har byttet ut røykepausene og putter han med forhåndtrening? Ja, så... Nei, og du ser her, selv om det, altså selv om Brenner nå ligger på 7 og på hull 16, så, og Evald ligger på 9, så er det jo ikke avskrevet i det hele tatt. Du ser jo Sindrøl, han ligger kun minus 1, og det skjer utrolig mye på hver runde, så man er jo absolutt ikke spilt ut av det. Nei, som sagt, jeg fulgte jo med, og... det var ikke noe høye eller lave scores på runde 1. Nei, absolutt ikke. Her er det over OB hele veien. Her er vi på safe, og her er sweet spot på et par 4-hull. Et av de kulere par 4-huller, synes jeg. Også må man litt i høyden over den fallende trær der, og så ligger kurban iblant noen trær. Så bommer du, kommer du ikke over zona her da, så går du til dropp. Så her er jo det optimale playet opp i åpninga. Og det er nok litt at man ser litt høye scores og folk er litt av. Det her er jo som sagt den første Norges Cup-runden i år, 21. august. Ja, det er litt sykt. Det er ganske sykt. Det er selvfølgelig på grunn av pandemien og veldig uorthodox at vi er ferdige med begge NM. De har vært spilt i slutten av august og i august. Det er veldig uvant for mange av de som har spilt i noen år nå, at man starter med NM og man har første Norges Cup så sent. Det er veldig unormalt og veldig rart. Man pleier å ha ofte første NCM i april, slutten av april, og så er man litt rustende hele gjengen, og nå er man plutselig litt sånn rusten helt i slutten av august. Ja. Det er man, i hvert fall de som spiller mye konkurranser, og de største konkurransene, de trener seg oftest å ha motivasjon inn mot å spisse formen mot NC-sesongen, eller eventuelt utenlandssesongen. Det blir litt annerledes nå, egentlig. Mm. Og mange har jo også, av de aller beste, har jo vært på en veldig lang tur med begge NM, og så EM, og noen har valgt å stå over, så... Det er jo en del av de aller beste som Peter Lunde og Knut Haaland og dem som ikke er til stede. Ja, denne turneringen her kom jo veldig tett på. Mm. Det ble mange turneringer rett etter hverandre, og det kan du kanskje se sånn. Evald kommer rett ifra Tjekke omtrent og skal hit. Man rekker kanskje ikke å bli helt sånn mentalt forberedt på så kort tid på en ny konkurranse, og plutselig skal du spille mot i Norge igjen da. Litt sliten og, ja. Og ja, han kommer jo fra Kono Piste, som man trygt kan si en helt annen bane. Ja, absolutt. Nå har jeg spilt Kono Piste før, og det er altså man har jo nesten ikke de samme, du kaster nesten ikke det eneste like frisk her på den banen her som du gjør i Kono Piste. Det er ganske ulikt, kan man si. Det er bra. Men dette her er jo et av de mer, dette er et krevende hull her. Dette hullet her kan det skje mye på, og det er hull 17, så det kan fort bli på tredje runde at det her avgjør hele finalen. Det får vi se. Det blir spennende å følge med på. Men det er et hull som skiller også. Det er et langt 40-kart, og så må du treffe et annet her. Men det er alle sammen kommer nok egentlig veldig greit ut av det hullet her. Kanskje Terje gikk på en liten sånn. Ja, men kortet som helhet gikk ut på par, så det må man jo si var greit da, hvis du mener at det var et av de... Det er et krevende hull. Ja. Det er også det siste hull 18 her. Det er jo en sånn flekskast. Nå er det OB hele høyre og bak, og det er trangt i starten, eller midt på er det trangt når du egentlig må snu og fade tilbake. Så det blir spennende å se nå. De ligger nok litt annerledes i felt enn det de hadde planlagt etter runde 1. Brenna og Evald. Og Evald skal balle på seg enda litt mer, men han ligger jo også i junior, og det er jo et felt som varierer enda mer enn kanskje Open.
Nå ser vi at Evald har ett kast på Sebastian og tatt igjen den. Du kan fort snu nå, vi får se. Så, men det har vært en bra første runde og start på dagen, og arrangementet har vært utrolig informativt og bra hele veien. Det har aldri vært noe i tvil, så de har vært gode på den biten der. Og man har vært utrolig heldig med vær, og slik det siste vi var der, så tror jeg alle husker egentlig banen kun for mygg. Og det var nesten ikke så vi så mygg hele turneringen her. Så de har vært utrolig heldige med arrangementet, og man håper bare at flere av eliten tar turen hvis de arrangerer på nytt igjen neste år. Se på Terje da! Han har vært i putteform i dag. Ja, det har han virkelig. Med rett med OB bak. Og det som er med Terje-åpen er at det er shotgun-start på lørdag, to runder. Det er det. Og så er det golfstart på søndag. Så ja. Jeg tror nok både spesielt Morten og Evald er veldig revansjesugen, som blir spennende å se hva de klarer å få til i runde to. Virkelig. Og brenner alltid jo greit sånn sett, så det har han en grei backman, så det er jo noe han kan ta med seg videre. Så nå er det egentlig bare for de å komme til pause og få i seg noe wrap og noe snacks. Og så er man klar for runde to, så da er det jo bare å henge med når den tid kommer. Ja, vi kan jo nevne at der skal vi nok få se Sindre, som ligger på delt andreplass, et kast bak lederen etter runde 1, som er da Espen Bernhardsen, som ligger på minus 4. Og Yngve Mæland er jo ikke langt unna bak 10. Nei, han lå på delt andreplass sammen med Sindre. Så det gleder vi oss til å se. Vi takker for oss og takker for runde 1, og så ses vi på runde 2.